denne Brynepodden, den kan vi vel kalle Det nimmer seg, og nå nimmer det seg seriestart for alvor. Og i dag så skal vi ha to karer, så ja, i hvert fall jeg gleder meg utrolig til å høre hva de har å fortelle, Asgeir. Ja, det blir interessant å høre hvor ståa er både i Bryne og Sandnes Ulf. Vi har valgt å kalle inn begge trenerne til dust og høre litt om tankene deres før sesongstart. Det er jo to spesielle år begge to har gått gjennom både i Bryne og Ulf. Og så må vi jo også selvfølgelig innom litt det som skjedde i Bryne i denne vega, der Knut Ove Joa han sa opp sin stilling etter økonomisk... Ja, hva skal man si? Uregelmessigheter, og det er klart det har vært en tøff vega for deg i Bryne, og jeg vet ikke hvordan du ser på det der, Asger. Nei, det er jo klart, vi vet jo ikke helt konsekvensene av dette her enda, selv om vi vet jo litt hva det går i, men vi har jo ikke så mye mer informasjon med enn det andre har. Men det er klart... Det var liksom det siste Bryne trengte nå, en ny sag som dukker opp i media, men jeg tror ikke det går utover det sportslige så mye, men det får vi høre litt med Jan Halvor. Ja, vi skal ikke være advokater eller politi i denne saken her, men uansett, det er utrolig tragisk for fotballen og for de involverte. Det er jo bare tapere, men shit, la grå, skal vi ikke heller snakke om det som liker best, det er fotball. Hei, det er Hanna Kvarneland fra Privatmegleren Jæren. Er du på boligjakt, eller vurderer du å selge boligen din? Vi i Privatmegleren Jæren er ekte lokalmeglere med spesielt god kompetanse og et godt fotfeste om boligmarkedet her på Jæren. Ta kontakt med oss i Privatmegleren Jæren på telefon 51 48 86 00 eller kom innom oss i Torgard og Tor på Bryne. Privatmegleren Jæren. Alt vi forventer er at du forventer mer av oss. En svære butikk med nye og brukte biler og varebiler. Alt fra en Yaris Hybrid til en Land Cruiser. Vi har også et fullverdig og godkjent bilverksted for Toyota og Lexus. Toyota Sør-Vest har endelig åpnet butikk og verksted på Bryne. Vi har tjuvstartet åpningen litt, men nå er tiden endelig kommet for festen. Første vega i mai, og spesielt tirsdag 4. og lørdag 8. mai, kan vi endelig ha grand opening. Ballonger, giveaways og knallgod tilbud på knallgode biler. Velkommen til Grand Opening på Toyota Sør-Vest avdeling Bryne, første vega i mai. Ja, Brynepodden er de fortsatt, og vi lovte jo vi skulle ha sport og ikke snakke om utenomsportslige ting, og da er det jo en glede å få ønske både Jan Halvor Halvorsen velkommen til Brynepodden, og takk for sist. Ja, i like måte. Og ikke minst til deg, Steffen Landros, er Sandnes Ulf sin hovedtrener. Velkommen til TU. Takk for det. Jeg vet ikke jeg hvor vi skal begynne henne, Asgeir. Skal vi begynne litt med Bryne og status med tanke på spillere inn som har vært og spillere ut? Ja, vi kan jo begynne med det. Vi har fått inn fra i fjor tre nye da. Det er Meinhard Olsen, færøysk landslagsspiller, Sixten Jensen, også en ung gutt fra Haugesund fra Djerv 1919, en 18-åring som ja, er en utviklingsspiller, en som vi har veldig tro på, Tobias Guddal. Er det noen som har gått ut? Luke Ego forsvinner, ellers var jo meningen at vi skulle ha bra kontinuitet i stallen, så vi har beholdt resten. Det var jo litt det neste spørsmålet til deg, Steffen, for klart der har det vært litt mer utskiftning, og hvorfor større er det oppi en oppgjøring? Nei, jeg synes det er fint, for at, nå har vi fått den... Den stål vi ønsket oss, vi har fått inn riktige spillertyper. Har du jobbet med dette prosjektet nå i ett år og sett hva vi trenger, og jeg føler vi har truffet bra på de spillene vi har fått inn, så det har vært fint. Men klart sånn så Jan Halvor, der er det et spillemønster som er ganske satt. Når du får inn så mange, hva er det du ser etter? Skal de gå inn i et spesielt mønster, eller er det mer typen du ser etter? Nei, både og. Du ser jo også etter... etter typer som kan spille 3-5-2 som da vi spiller. Du ser etter... Jeg har jo som noe mål at vi skal spille så offensivt som det er mulig. Og så er prien det å vinne kamper. Og så må du se hvor høyt i banen og hvor
stor risiko du kan ta for å oppnå dine mål, sant? Så jeg prøver egentlig bare å få inn så gode spillere som det mulig, som passer beskrivelsen du skal ha for å spille 3-5-2, og så ønsker vi å bli så gode at vi styrer alle kamper vi spiller. Det klart det jo en som gikk as we speech mest en Jærbu, så gikk det Molde. Fortell litt om det. Nei, først og fremst så vi svært glad for at vi har hatt han i ett år. Jeg husker jeg tok en telefon til han, kan det være i juni i fjor. Spurte om det fristet å komme hjem, fristet å spille fast og bli satset på. Og det var noe han virkelig ville. Så vi fikk han først på etter lån. Han innfridde jo til de grader, og så hentet vi han permanent, og så har egentlig ting gått veldig fort. Jeg trodde det skulle ta noe lengre tid, og så gjøre han såpass god som han da ble. Men det er nok ganske fortjent når man skårer 14 mål som indreløper i Obos-ligaen. Han kom til oss ganske middelstrent og hadde ikke spilt kamper på svært lang tid. Og da blir du premiert med noen overgang til kanskje Skandinavias beste lag. Vi snakker da om rett skrøte, men får Sandnes Ulf noe penger nå? Ja, vi står igjen med noen kroner, ja. Ja, det er også bra. Det vet ikke jeg du, Asger, om du skal ta litt. Ja, du slepte jo tattle på deg, men jeg har lyst til å spørre Jan Halvor litt, siden du har en tropp som minner ganske mye fra den i fjor, så har du jo fått anledning til å teste deg ut et par kamper nå. Hvordan ser det ut i forhold til der den var i fjor? Altså, virker de mer samkjørt enn de var samtidig i fjor? Ja, altså, det er jo litt sånn som Steffen sier, altså, alt tar litt tid. Altså, første året her så hadde jo jeg veldig store utskiftninger også. Det var vel 9-10 spillere ut fra det første året, og så får du satt en tropp og et lag på en måte som passer inn i den måten man ønsker å spille, i forhold til både roller og posisjoner, sånn at jeg føler vi ja, utifra forutsetningen er i bra rute. Vi er jo nyopprykket, så det er jo et nytt nivå, og et nytt nivå må jo alltid takles. Enkeltkamper er en ting, men det er den. Det som er viktig, som jeg synes, er når du er nyopprykket, er liksom den stabiliteten, at du klarer å stabilisere deg på et bra nivå over mange, mange, mange kamper. Det er jo det som blir nøkkelen for oss. Et oppfølgingsspørsmål der, altså en ting som jeg la merke til i startkampen var jo denne herren å ikke gi seg å stå på, og selv om jeg kom et mål bak, så kom dere tilbake og vant den kampen. Var du litt glad for å se at det som en så i fjor levde videre nå? Det er jo en stund siden dere spilte kamp sist. Ja, vi spilte jo 20. november, så det er ganske lenge siden. Nei, altså det jeg var litt spent på er jo når du møter et bra lag, om vi klarer liksom å, kan du si, henge med i forhold til både tempo. Det var jo to divisjoner forskjell på oss og start i fjor. Og da blir det liksom i forhold til dette med tempo, dette her med, ja, duellspill og fysikken, men det. Det følte jeg vi hang bra med, og vi møtt to i utgangspunktet bra lag nå, og fått øvd oss litt og fått testet oss litt, og nå skal vi også møte Sandnes på lørdag, som er en klar opprykkskandidat, et veldig godt lag. Det blir en god prøve for oss før vi skal møte Ålesund borte, da, som også er et bra lag. Ja, Steffen, nå har vi jo ikke hatt deg i studio her før, men vi må best hoppe litt tilbake i tid. Når du ble kontaktet av Sandnes Ulf, så fikk du vel servert at et nytt stadion kom til å stå ferdig, at du så før deg fulle tribuner, og så kom jo koronaen og endret ganske mye på hverdagen. Hvordan var det der å begynne i Sandnes og oppleve at dere måtte begynne på for tomme tribuner, og tror du det preget spillet deres på noen måte? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg tok jo steget fra lille Nest til store Sandnes, sånn Obos-liga sammenheng. Så kom jo jeg ned der tidlig og ble presentert for den stadion som sto snart klar, og hvilken
målsetningen vi hade som klubb och den entusiasmen vi skulle skapa för hela byen. Och så kommer vi plötsligt här i då mars i fjol och så sker ju det som ingen trodde kunde ske, och det var att hela samhället blir stängt och ned och ingen har fått att bruka stadion, eller vi har inte fått utnyttja de resurserna vi då skulle i då förhåll till den satsningen vi hade startat på, så att det har varit väldigt speciellt. Det är det nog jag faktiskt tänker på, det är ju det att jag då kom hit och hade en dröm om att vara tränare föran 6000 plus tillskuare och uppleva någon magiska ögonblick med väldigt många andra, och så har vi väl fått ett par kamper där vi har haft 600 stycken och som regel varit på 200 stycken, och det har varit speciellt, och så inte minst också sportslag med tanke på att det är ju andra prisisen på rad som blir extremt amputerat, som inte är då gunstig, och det var ju det samma jag sa i då fjol också, när serien startat så kunde jag se liksom det att Sogndal och Ranheim, Åsane, sånne lag som hade behållit alla spelarna sina, behållit tränaren, behållit filosofin sin, de såg jag kom till få ett starkt år, mens de som prövde sig på nya ting, som så vi då gjorde, Kongsvinger gjorde, Järv gjorde det, Øygarden gjorde det och så vidare, det blev problematiskt. Så det är inte något tvivel om att sån som situationen har då blivit både i fjol och till och dels detta år här, så tror jag det är en fördel klubbar som Bryna. Men för att runda av den runden om i fjol, dere hade ju ganska många skador i tidvis. Var det någon förklaring på det, eller var det bara max uheldig? Nej, det var helt chockerande. Det var inte till att tro det som det skedde, och det var ren uflax. Hade det varit alltså muskelskada, så hade vi då måtte se oss i speilet och tagit stora delar av det själv. Men Josen Ekeland, som var kanske vår största signering, uken för serien, så blev han klippet ned i en kamp där, och då ryker ankel. Ingvall Hallgunsert, som kom på årets lag i Obosligan året före, rök knäskål 4 dagar för seriestart när han skulle hoppa upp. Så det var en del såna vanvittiga uflaxting som då traff oss på svärt viktiga spelare, och det gjorde egentligen att vi haltet oss och så igenom hela året. Vi varierade vanvittiga prestationer, och vi hade en tunn stall som bara var, ja, blev utsett att ha varit, och så samtidigt så hade vi också gamblet på för många projekt. Vi hade hämtat in en del spelare som hade haft svårt lite spilletid för de kom till oss Andes, och så lyckades vi väldigt med enkelte, och så fejlade vi med andra där, så det var ett speciellt år. Vi kom väl på tredje plats på hjemmebane och kom på sista plats på det bortebane, och det är ju ganska sjukt. Ja, det kan vi väl slå fast. När det gäller dig, Jan Halvor, så var det ju rent bord på hjemmebane. Hur viktigt tror du det blir i innevarande säsong? Det är viktigt, för Bryne, det husker jag själv helt fra tillbaka när jag var spiller, att det att komma till Bryne var alltid lite, ja, det var obehagligt. Men så har det varit någon år nu, tror jag, tidigare nu, hvor man inte haft den hjemmebanefordelen som man alltid haft, men det følte jag var lite tillbaka till i fjol. Som sagt, vi vann 10 av 10. Så det är klart, det är viktigt att man att alla som kommer hit vet att det blir inte lätt. Vi får hoppa att vi kan ta med oss lite av det också, även om vi är en division högre upp. När det gäller förstärkningar, så är det något du på en måte savner i troppen din nu? Ja, det har jag sagt sedan januari. Det är att jag skulle gärna ha in en keeper till, för att vi är 2 keepere på kontrakt. Det är Igor, och så har vi en ung utvecklingskeeper. Utöver det har vi inte någon, i och med att Oskar Gåsland, en annan ung keeper, jobbar på Nordsjön.
Så det har jeg sagt hele tiden, men der har styret sagt nej, og da må jeg forholde meg til det. Når det gjelder deg I Sandnesul, så det jo 10 som har spillere som har gått ut, og så det en del som har kommet inn, Mathias Bringaker fra start for eksempel, og Ståle Sætri fra Ålesund og sånn. Litt tilbake til spørsmålet jeg stilte tidligere, med så mye inn og så mye ut, hvor fort kommer de inn I det? Altså det sånn at du kan, må vente 2 måneder, så det mest for sent allerede, eller føler du at de er på gang? Nej, jeg føler vi har ingen unnskyldninger nå. Altså. Vi har hentet spesifikke spillere som skal dekke våres behov. Vi har beholdt mye av stammen fra de som avsluttet sesongen sterkt I fjor. Jeg husker jeg fra laget som kom på kvalik I nest I 2018 til laget som startet I 2019 så beholdt vi 4 spillere og vi da gikk fra å plukke var det 41 poeng og komme på en sjetteplass til å plukke 47 poeng og var fjerde best året etterpå sånn. Sånn at når du får satt de der grunnprinsippene og flere av de har vært en del av det og du egentlig bare henter ting du trenger så skal ting gå relativt fort altså. Så vi håper og som vi har sett ut og de 2 siste ukene nå så virker det som at vi et par hakk over nivået vi spilte på I fjor. Det noen du kunne tenkt deg å ha hatt inn som du ikke har fått mulighet å hente? Som trener så tipper du alltid har spillere du helst skulle hatt inn men vi jo tynn bak på stopperplass. Vi spiller med 3 stopper og vi har 4 stopper I Dorsdal. Og det jo det sier jo seg selv I knappeste laget. Det markedet har vi sett på nå I hele vinter og så det sånn at de skal være gode nok og vi henter ikke bare for å hente, derfor har ikke det kommet noen inn og så vi kanskje også litt til og med før vi nå solgte en Doretsius så var vi nok litt tynn på midten også. Så vi er nok ute og kikker litt, og så får vi se om det dukker opp noen spillere noe sent, eller så føler jeg meg ganske trygg på at det kommer I sommer. Vi må jo innom dere som type, en rutinert som har vært toppspiller selv I en halvår, og så Steffen, med aller mulig respekt, du har vel ikke noen sånn toppspillererfaring. Hva tror du det gjør, spør deg litt Jan Halvor, hva tror du det gjør med måten å trene et lag på? Det noen forskjell? Nei, det tror jeg ikke. Det er mange dyktige trenere som har vært spillere før, og så det mange dyktige trenere som ikke har noen spillererfaring, så det går litt på ledertype. Altså det å være hovedtrener jo en stor lederjobb. Altså du skal håndtere en gruppe mennesker som er kanskje 22 stykker, og så alle har forskjellig personlighet. Så at det er jo en lederjobb sånn sett, så er det viktigste hva man har I hodet, liksom hvordan man ønsker å jobbe, altså om man ønsker å jobbe sånn eller sånn, og det er jo det viktigste at man har trua på det man jobber med, utifra, kan du si, hvordan man ønsker å spille for eksempel. Så det har ingenting å si, det tror jeg ikke. Bare før du slipper til Asger så det til deg Steffen altså Jan Halvor har jo vært I fotballen i 40-50 år du jo en litt yngre utgave og hva det du har så på en måte en erfaring ikke har det at du er uredd jeg liker å si at fordi at du har jobbet som en apekatt på et sirkus så blir du ikke nødvendigvis en god sirkusdirektør sånn at jeg jo utrolig enig I det han sier at det er ikke en automatikk I at fotballspillere blir gode fotballtrenere tvert imot så tror jeg det da unntakene jeg da tror det de som hadde de egenskapene som da trengtes de som kunne lede spillerne sine de som var gode på kommunikasjon og de som hadde de egenskapene en da fotballtrener trenger og jeg tror jo selv at jeg har fått utlevert noen av de da ferdighetene da som du trenger for at du skal
være en god trener. Jeg har i hvert brukt ekstremt mye energi på å tilegne meg den kunnskapen og de tingene som du må for å kunne drive etter fotball på dette nivået her, og det jeg sikker på han også har som tidligere spiller. Og det handler om å få folk til å utvikle seg, være flink på og å lære, være flink på struktur, både på banen og utenfor. Og så ikke minst liksom, det som sikkert er aller viktig, det er å skape entusiasme. Og det tror jeg vi begge to er da flinke på, eller så hadde ikke vi hatt den jobben vi har nå. Steffen, vi har jo fått hørt at du er jo ganske interessert i ikke bare fotball, men også hva som skjer i amerikansk lagidrett. Det er jo en del som bruker amerikansk lagidrett for å lære på trenersiden, som jeg har snakket med Oppbjørn også. Men altså, du har jo typer som John Wooden og Oppbjørn som har ledersfilosofi og sånn, men kan du forklare litt hva du bruker liksom en NHL eller NBA-trenere til når det gjelder å få inspirasjon og lære noen tjuetriks og sånn? Hva bruker du det til hovedsaken? Ja, det føler jeg handler om det lederskapet, hvordan de får det aller beste ut av de aller beste, hvordan de gir ansvaret videre til spillerne. Amerikansk idrett er jo veldig utpreget at de beste spillerne styrer ekstremt og mye. De trenerne er avhengig av å få de store stjernene til å funke, eller så er du uten jobb. Og det har jeg tatt utrolig mye med meg, med at jeg tar på meg det ansvaret og så får de beste spillerne til å funke, og der synes jeg de er utrolig gode på de sportene der. Og så liker jeg mentaliteten. Det er et eller annet svagt over fotball ennå, der det er veldig mye synsing og det er lite stats, og der er jo de helt og nådeløs på at det er statser på hvor tid det laget funker, hvor tid lagene slipper inn og mål, hvor tid de skårer mål, og hvor stor det value du har som en enda spiller, og det tror jeg vi har utrolig mye å hente på i det fotball ennå. Ja, Halvor, hvordan ser du på sånne nye tilegninger og henter nye ting? Altså, du lærer jo ikke gammel hund og gjøy, men er det noen ting du har snappet med deg de siste år? Nei, i fotballlivet så er det sånn at du blir jo aldri utlært. Altså, det gjelder liksom å ta til seg ny kunnskap hele tiden og utvikle seg. Selv i min alder så er det ikke sånn at man kan og vet alt. Og det er det som er veldig bra med fotball og det å være fotballtrener, er at du hele tiden må fornye deg og hele tiden være åpen for nye ting. Og så må du selvfølgelig være veldig sta da, på det du har trua på selv. Og det har jeg vært i alle år, og så er det dette her med å fornye seg innad på det du har trua på, og hele tiden plukke opp nye ting. Jan Halvor, Steffen har jo vært en slags reisende merk i fotballlivet sitt, men du kom jo fra Hordalandsfotballen. Hvordan var overgangen til å bli kjent med fotballen i Rogaland og Sandnes spesielt? Altså, er det noen kulturforskjeller som du har merket deg? Nei, fotball er det samme overalt. Det største forskjell var at jeg ble overrasket hvor viktig det var med treningskamper. Prestigen her i Rogaland var vanvittig stor. Det var liv eller død når man tapte mot Viking eller skulle spille mot Egersund eller når vi skulle spille mot Bryne. Mens jeg kommer fra en kultur der om det vinteren så trener vi og så øver vi på det som skal skje til seriestart. Mens her sørover så betyr det vanvittig mye av en eller annen spesiell grunn. Jeg ser du flikrer litt, Jan Halvor, du var enig i det. Ja, jeg er helt enig. Jeg merket jo det første året jeg kom hit, vi skulle jo spille noen treningskamp mot Sola og litt sånn, og det var jo reine cupfinalen også. Det var aldri opplevd baken i en treningskamp, så det er helt enig med det Steffen sier, at det var merkbart, og også i fjor i forhold til dette her, det her forholdet, kampene mot Egersund blant annet, som da, ja,
Så jeg tror nok begge vi to har et litt annet forhold til det, selv om altså jeg synes jo lokaloppgjør, altså jeg veldig glad for at vi klarte å rykke opp, og at vi får et lokaloppgjør mot Sandnes, og det tror jeg veldig viktig, fordi det gir et veldig sånn stort engasjement på en positiv måte, så det veldig bra. Men vi må jo innom litt, Steffen, og han måtte typen, det klart, en med all respekt, og en brauten bergenser. For deg som ikke kjenner det, hvordan du I miljøet? Du sånn som krever mye plass, eller omgjengelig, eller hvis du skal beskrive deg selv I fotballsammenheng, hvordan du? Ja, jeg tipper de som jobber med meg, ser på meg som den ganske nerde der, bruker vanvittig mye tid. Føler meg ganske trygg på at det ingen trener som bruker mer tid enn da meg på å være trener, på å utvikle meg selv. Jeg tror jeg ganske tydelig, og så tror jeg at jeg veldig ærlig. Spillere vet til enhver tid hvor de har meg, hva som skal til for å spille, eller hvorfor de ikke spiller, eller hva som positivt, eller hva de skal gjøre for det laget og for det klubben. Og det i hvert fall ting som jeg har satt høyt og som jeg føler har det funket. Og så liker jeg å se på meg som en sånn midt imellom generasjon. Jeg er ikke den der... den yngre YouTube-generasjonen. Nei, den yngre sånn skal finne på ting på nytt treneren. Og så er jeg heller ikke den der vanvittig klare, enkle struktur som ofte de eldre. Og jeg synes det bare utrolig kjekt å være I en bransje der det så mye forskjellig. Der det liksom den eldre garden som gjør tingene I det blinde, og så har du den nye generasjonen som gjør ting veldig avansert. Så det der tror jeg spesielt også Obos-ligan utmerker seg det veldig. Du har en del av de der ringrevene, og så har du en del sånne yngre som er vanvittig kreativ. Og foreløpig så vil jeg sette pengene mine på den da eldre generasjonen. Jeg da synes at i da fjor når Rekdal kom inn I da bransjen og fikk sagt struktur og disiplin, så da viste han hvordan det skal gjøres. Og det som Jan Halvor hadde gjort nå I da Bryne, når Eik og flere andre har satt seg kjempetungt og sånn sett utenifra Bryna ikke satt seg like tungt, likevel så bare feirer han Ido gjennom serien der, sånn at det er et eller annet med at ting kan bli litt for kreativt, og jeg har vanvittig respekt for de eldre som har den enkle, tydelige planen som er utrolig enkelt for spilleren å forholde seg til. Nå beskriver vi jo Jan Halvor, så han 100 år her, men det som jeg har lagt merke til når jeg har blitt kjent med Jan Halvor I min tid til Bryne, det klart han veldig tydelig, en redelig fyr uten store krumspring, på en måte du kan ikke ta deg på noe, men han, kameraten I Sandnes, han skyter litt mer fra hofta. Er det bevisst at dere har den rollen som dere har? Nej, det vet jag inte. Jag är egentligen bara den jag alltid har varit, verkar mer eller mindre. Så och det lever jag gott med sånt sett. Så men jag tror ju det att när vi snackar om detta med yngre och äldre tränare, så det viktigaste tror jag liksom sån att när du jobbar med spelargrupper, jag brukar utrolig, det har jag gjort I alla år, masse tid på spelarna mina, en och en också. For å få maks ut av potensialet til den enkelte, så må man av og til bruke mye mer tid på kanskje 2-3 spillere enn du må på en del andre. Sånn at det synes jeg fascinerende med det å være trener, med å kunne få ut potensial til hver enkelt maks som ligger der. Og det er ikke alltid en enkel sak. Det liksom, man må svelge noen kameler, og så må man behandle noen litt,
litt annerledes enn andre, sånn det bare. Noen trenger litt ris, og noen trenger ros, og det, nei, det veldig fascinerende det å være fotballtrener, på godt og vondt. Steffen, jeg har lyst til å plukke opp ballen litt der med slapp. Ralf Hasenhüttl, treneren i Southampton, sa at han foretrekker unge spillere, for de har mye ledig plass på harddisken, og det som du beskriver krever jo litt ifra spilleren også. Altså, ser du etter typer som liksom kan forstå det du sier, og ikke bare har de føttene når du skal plukke stallen din, eller er det andre ting du ser? Altså, min første egenskap det at jeg må finne spillere som har den samme inspirasjonen som de meg, og mitt største personlige fokus er at jeg i utvikling, ergo så vil jeg da jobbe med spillere som i utvikling. Jeg er utrolig tydelig på at med samtlige spillere jeg da henter at du kan kun komme til oss hvis du har ambisjoner, hvis du ser for deg å vinne noe, hvis du ser for deg å ta steget opp både individuelt med klubben og i en fremtid, og det jeg utrolig tydelig på at hvis ikke du har akkurat det i deg, så er det feil at vi prøver å samarbeide. Og som du sier, Sandnes tror jeg hadde en av de eldste Stali i Obosia når jeg kom, og så nå så jeg her for et par uker siden, så var vi det an yngste laget i det norske toppfotball, så ting har jo endret seg veldig på kort tid, og de spillere vi har hentet har jo stort sett vært unge fremad som spillere nå, så det er et lite poeng der med at jeg da trives med å så jobbe med yngre spillere, men så setter jeg også pris på de eldre, smarte tenkerne, spesielt de eldre spillerne som enda ikke har fått ut potensialet sitt, som da har en sånn siste drøm. Det er også utrolig interessant. Men Jan Halvor, altså i år som i fjor, altså nå er det ikke så galt som det var i fjor, men det ble jo mye senere start på serien enn det som var planen. Lærte du noe av det der å gå og vente i fjoråret og klare å holde gruppen inspirert i år, eller fortsetter dere bare i samme spor og folk forstod mer hva det gikk enn det tilfellet var i fjor? Nei, det er jo som vi var inne på tidligere, at det var jo lang ventetid i fjor, og det har det vært i år også, og da må man hele tiden prøve å holde sulten og energien opp i spillergruppa. Og så er det sånn de små drøppa da, med at vi plutselig fikk lov til å spille treningskamper, så var det liksom sånn at man merket på spillergruppa at yes, nå skal vi spille kamp igjen, og nå er det såpass nærme seriestart at nå går det litt av seg selv. Men det har vært, i Norge så er det jo verdens lengste oppkjøring, og så har den vært enda lengre enn det igjen. Så det er klart at det gjelder liksom nå at du skal ha alle friske og raske til første seriekamp, alle skal være ha masse energi og være sultne, men det tror jeg det har gått veldig bra i år også. Ja, Steffen, hvis vi skal se litt større på det enn bare Bryne og Sandnes Ulf, hva tror du det er i koronatiden, som Jan Halvor sier, altså, det er jo det land i Europa som har spilt minst fotball de to siste årene, og nedover i rekken så har du ikke spilt i det hele tatt. Altså, hva tror du det har gjort med fotball-Norge disse drøyt halvannet året nå? Det tror jeg sånn i utgangspunktet ikke vi forstår før om et par år. Og det er jo ekstremt skuffende, altså hvert år så ser du spillere i Obos-ligaen, Tippeligaen, der de kommer fra tredje divisjon, kanskje under og slår fullstendig i det gjennom, sant? Og så nå er det liksom, nå er det et par generasjoner som ikke har fått trent, som ikke har fått spilt, og som ikke har fått utøvet det de synes var det aller kjekkeste, sant? Så det er utrolig vanskelig å si. Jeg sitter ofte og tenker på om vi opplever noe som de andre i andre land ikke opplever. Fordi at vi har jo verdens strengeste tiltak. Og det er spesielt når vi snakker det om den bredde fotballen, så kunne jeg ønske at vi tok det litt mer seriøst, hvor det viktige det er for mennesker.
Hvis vi går innom litt det med det å være leder i helt på å si, ikke akkurat i krisetid, men nå ble jo daglig leder av Skjediga i Bryne, og altså begge to, altså du i morgen, altså du en av de beste spillerne forsvinner, da skjer ting, ledere kommer og går, spillere kommer og går. Den mentale biten oppi dette, hvor slitsomt er det å være trener? Nei, du vet, det å være fotballtrener jo liksom ikke bare det å være på treningsfeltet, det jo alt det andre som følger med. Sånn at det blir jo mye tenking med fotball når du fotballtrener. Du sitter i bilen, så tenker du fotball. Når du ligger hjemme på sofaen, så tenker du fotball. Altså det, man har det i hodet hele tiden. Men altså det som viktig å distansere seg fra alt det som er rundt og det som skjer, og så ha fokus på det du skal, nemlig på spillerne dine og på det du skal gjøre på treningsfeltet. Det veldig viktig å prøve å distansere seg. Men det vanskelig? Ja, det er ikke lett det, så, men det liksom en ting man må lære seg når du jobber med dette her, at det skjer mye rart, og det skjer ting hele tiden, sånn at det viktigste å ha fokus på den jobben du skal gjøre og på det du kan gjøre noe med. Og litt til deg, Steffen, det klart du har jo veldig uttalt også at i år så er det Sanne sitt år, og du setter jo veldig mye press på deg selv. Er det en bevisst strategi? Jeg har litt sånn filosofi også, at hvis ikke du tør å si at du vil opp og frem, så kommer du heller ikke opp og frem. Det er oftest de som har ambisjoner og som det lykkes. Så jeg har ingen problemer med å stille de kravene eller det presset. Jeg gjør det jeg synes nå er aller gøyest. Jeg føler meg utrolig privilegiert som er fotballtrener. Og jeg har planer om å også nyte hvert eneste øyeblikk av det. Sånn at jeg føler ofte at jeg da lever i en bransje der folk er da redd, bekymret og ikke tør å være seksuell 100%. Det er veldig mye unnskyldninger, veldig mye bortforklaringer. Og jeg har sagt til meg selv at jeg ikke skal bli en av de. Så når jeg ser at vi har et lag som har en mulighet til å kjempe i toppen, så ønsker jeg å skvise sitronen altså maks ut for å håpetvis kunne plukke en av de øverste plassene, fordi at jeg føler meg utrolig trygg på at vi er blant de 6-7 klubbene som kommer til å kjempe i toppen, og da tror jeg du har større forutsetninger for å lykkes hvis du sier at du skal bli nummer 1 eller nummer 2. Du, Jan Halvor, jeg har spørsmål til begge, men altså, du, Jan Halvor, har jo vært ut og inn og rundt forbi av klubber i hele Norge, og Steffen er jo sånn ung, angripende trener, og det har jo vært tilfelle med sånne talent som Steffen er på trenersiden, at de har fått en sjanse, og så har det ikke lykkes 100%, og så forsvinner de ut, og så er det noen sånne gamle travere som går igjen uansett hvordan de gjør det rundt forbi. Altså, er det et problem for fotballen at på en måte, hvis en mislykkes en gang og er ung og talentfull, så får han ikke sjansen igjen, og så ender han opp og trener et fjerde divisjonslag på siden, liksom. Er det et problem for fotballen i Norge, synes du? Ja, det er et problem, men jeg tror jo det som disse her, altså som Steffen da, som har tatt Sandnes-jobben og har ambisjoner om å rykke opp, så er jo det helt riktig, og man skal jo ha ambisjoner, hvis ikke så kan du ikke holde på med dette her. Altså det, sånn er det når du fotballspiller også. Hvis du fornøyd med å være der du så kommer du jo ikke videre. Du må ha ambisjoner, så må du sette deg nye mål hele tiden. Og for Steffen så er det jo det å få Sandnes opp i elitserien, og det er jo helt riktig. Og både han og laget er jo etter min mening kapable til å kunne klare det i år. Ja, hva sier du, Steffen? Er dere kapable? Altså, jeg er jo ydmyk i forhold til at det finnes ganske mange andre lag også som har de samme ambisjonene. Jeg ser jo det at odds setter oss på en 8.-9. plass. Så altså, det er jo delte inntrykk om hvor god vi kommer til å bli. Men jeg,
jeg ser oss selv oppi der. Jeg ser at jeg er kommet styrket ut av nesten samtlige posisjoner på der banen. Jeg synes vi avsluttet sesongen I fjor som et av de sterkeste Obos-liga-lagene. Det bare startet for sent, og da synes jeg vi kapable til å være en av de da klubbene som nå kjemper om en opprykksplass. Og så vet jo alle sammen hvordan fotball det handler om å komme litt inn I flyt, det handler om å ha noen marginer på riktig side, og så må vi bare sørge for at vi trenger minst mulig av det flaks, og det holder med og så skape sin egen da lykke. Ja, det blir tøft. Jeg spår tidenes jevneste Obos-liga år. Jeg tror det ingen som stikker fra. Jeg tror det ingen som kommer til å også reise rundt og vinne enkelt, sånn som det stort sett hvert eneste år. Jeg tror ikke Ålesund og Start blir sånne type lag, men at de kjemper helt i toppen, det jeg er trygg på. Vet at Sogndal og Odd Ranheim satser veldig, veldig tungt. Så der har du allerede fire lag som sikkert utenifra ser da sterkere ut enn oss. Og så er det sånn at vi blant de lagene som jeg tipper folk ser på som sterkere enn i fjor, men det samme sier de på Hamar, det samme sier de I Åsane og KFM og et par andre lag. Så det blir tidenes jevneste år. Jeg tror at hvis vi I det man oppe og snuser på 55 pluss, så ligger man veldig bra an for å plukke nok poeng til å komme på en topp 2. Men bare litt tilbake til det med Hordalandsfotballen. Det klart du kom fra Nes Sotra, og det klart I Hordalandsfotballen så det brann og liksom ferdig med det, men mens her har du Viking som den store, så har du Sandnes, Ulf, Bryne og Eik. Hvordan det? Det stor forskjell? Altså du har jo uttalt at du har drømmer om å trene brann for eksempel. Stor da forskjell på her og da Bergen? Nei, altså nå klarte jeg å skape en enorm rivalisering med da Åsane da, der jeg ja, fikk interessen opp rundt Obos-liga og så rundt Bergens fotball der. Og så det mye tyngre kulturer her, sant? Det jo så sier Sandnes Ulf som en tidligere ja, tippeligaklubb, det da Bryne med sine tradisjoner, og så det Viking som da størst, sant? Og det det merkes. Det merkes at det betyr litt ekstra da. Det de som du jobber sammen og de som går på butikken og de du treffer på ute, de er fan av forskjellige lag. Og det er en liten ære I det, og det jo det jeg ser aller mest frem til I år. Jeg bare håper at når da Bryne kommer på Sandnes stadion, så er det smikkfullt, og vi skal se hvem som best. Men til deg, Halvor, hvordan ser du på Bryne og ambisjonsnivået i år I Obos som nyopprykk? Nei, altså da, når jeg kom hit det første året så sa jeg jo klart og tydelig at vi ikke kommer til å være I toppen. Andre året så sa jeg I januar at I år så skal vi være helt I toppen og kjempe om opprykk, og det klarte vi. I år som nyopprykka så vil det alltid være at man stabiliserer seg I en ny divisjon, det jo alltid viktig. Så det jo det som vår målsetning. Så vet vi jo også at på en god dag så kan vi slå hvem som helst, men det viktigste når du nyopprykka, det var jeg inne på I sted, det å klare å stabilisere deg på prestasjonene dine, at du klarer å stabilisere prestasjonene over, I år det 30 kamper, I fjor var det 19, sånn at den stabiliteten veldig viktig, at vi har fokus på at vi skal utvikle oss, og at vi hele tiden skal jobbe med å være gode I prestasjonene våre, så at den stabiliteten blir best mulig. Men hvem tror du blir oppi der av lago? Nei, det har jeg jo sagt mange ganger. Jeg tror det som Steffen sier, det mange lag I år som har sagt at de skal rykke opp.
Men du har Sandnes, du har Ålesund, du har Start, to av de som rykket ned, som naturlig nok vil bli tippet opp I deg, men så har du Sogndal, som et veldig stabilt, bra lag, som helt sikkert vil være I toppen. Ranheim satser seg veldig tungt på å være I toppen, og så har du I tillegg Hamkam, som også med Kjetil satser hardt på å være topp 6, så du har veldig mange lag som ønsker å være der, så det jo alltid sånn med opprykk da. Det å rykke opp veldig vanskelig, men samtidig, hvis du får litt flyt, du må ha litt stang inn, du må ha litt marginer I forhold til dette her med stallen din I forhold til skader. Så det en del sånne ting som kommer inn I forhold til om man skal klare det eller ikke, men alle de lag jeg har nevnt nå jo lag som helt sikkert kommer til å være I toppen. Ja, Steffen, til slutt fra min kant, altså, du har jo vært et par år I Sandnes nå, men litt av fotballkulturen I byen, altså en av Norges største byer, de har jo ikke akkurat vært noen sånn ekstrem leverandør av toppspillere til Sandnes Ulf de siste årene. Hvordan ser du på det? Hvorfor skjer det? Hva du mener, topp? Altså, det ikke mange, altså Sandnes Norges åttende største by, veldig mange innbyggere, men det ikke så mange lokale spillere som har liksom tatt steg de siste 5-6 år og sånn at det preger på en måte troppen på noen måte. Det noen forklaring på hvorfor det sånn I sans? Altså, det der føler jeg blitt en myte med at hvis du sier det ofte nok så tror du på det. Når jeg ser liksom på utviklingen de har hatt i utviklings av avdelingen sin på ja, A-laget sitt, så da ser jeg en av førstegriper I Haugesund nå, Egil Selvik, som da kom I da gjennom Sandnes Ulf sine grader. Du ser en beste spilleren på Haugesund I da Niklas Sandberg. I da fjor solgte vi en Kai til Stabæk, så var vel den mest spennende unge spilleren I da Norge. Du har en Symer Bitycic som gikk nå fra da Viking til da Tyrkia som en ex-Sandnes-spiller så når jeg ser på våres ungdomsavdeling og den jobben som blitt gjort der så jeg veldig imponert vi hadde Obos-ligans yngste spiller på da barn I da fjor med Artan Demidov og ja, vi har et par unge spillere nå også som på da vei opp og frem, sant? Så jeg tipper vi hadde den yngste keeperen også som sto I Obos-ligan I da fjor, så det der føler jeg da blitt en myte at ikke vi får spillere frem på eget lag og at ikke det spiller gode Sandnes spillere ut I store lag, så det da kjenner jeg meg helt I da igjen det kan hende at det andre byer og andre klubber som gjør det svært mye da bedre, men det jeg da kommer fra da Bergen og det kryr ikke av da bergenske fotballspillere som herjer I andre lag. Men jeg har jo sett deg, Steffen, på Brynekamper og sånn. Hvordan det med dere med, altså, rivaler selvfølgelig, men likevel kollegaer? Det godt forhold med lovmodel og treneren I Obos? Så kan jeg spørre deg, Jan Halvor. Jan Halvor heter du. Ja, jeg har stort sett godt forhold til alle. Det tror jeg viktig at trenerene, fordi det å være fotballtrener et ensomt yrke, sånn at jeg tror det viktig at trenerene kan prate sammen av og til og ja, diskutere litt og så det tror jeg veldig viktig, men det ikke mye av det, jeg tror det lite, det blir veldig sånn at man blir veldig sånn innesluttet på en måte, men jeg prøver nå å ha bra kontakt med de fleste sånn sett, så ja. Hva sier du, Steffen? Nei, jeg har ikke samme målsetning som du har han der. Jeg har et par trenere jeg har veldig bra kontakt med. Han jo en av de som jeg har holdt snakket ja, nesten ukentlig med siste året, siden jeg
jeg da kom hit. Så har jeg en håndfull trenere som jeg liker å snakke mye fotball med, som jeg liker å holde meg oppdatert med og som jeg snakker faget med. Utenom det så er jeg veldig inspirert av at jeg har også fiender i de bransjene som jeg ønsker å slå ekstra. Så det ikke noe tvil om at jeg mer todelt. Det enkelte som det gøyere å slå enn andre, og jeg kunne tenkt meg at han som sitter over meg her var mindre likende, sånn at vi kunne hatt en enda større rivalisering inn mot det her året her. Men jeg synes han en fantastisk fyr, men jeg håper at å Bryne får det tøft. Men det andre laget ikke fikk spille noe i fjor, og kanskje ikke får spille før langt ut på høsten i år, altså, preger det noe av avstallene dere, så at dere ikke får liksom sitte i nest beste i kampsituasjonen? Hadde ikke vi en U20-serie da, som foregikk stort sett hele veien? Jeg fulgte nå den ganske tett, og synes at det nivået der holdt veldig bra da level, og synes det var mye spennende spillere og mye kvalitetskamper, så akkurat det i fjor i hvert fall gikk det fint, så jeg håper at det kommer noe liggende nå. Ja, nei, altså, helt enig med Steffen der, og så er det jo selvfølgelig at jeg håper jo nå at denne tredje divisjonen, at de får lov til å starte opp. Vi har jo også en sønn som har gått halvannet år nå, som spiller i Strindheim i Trondheim, som ikke har spilt på halvannet år, og som begynner å bli, kan du si, på randen til å bli veldig lei nå. Så jeg håper liksom at alt får starta opp, sånn at man kan reise rundt og se litt tredivisjonsfotball og lokal fotball igjen også, så får vi håpe at det blir i år, at ikke det blir som i fjor, at de må vente helt til neste år. Litt til Steffen før jeg logger av her, altså du har jo flyttet til en ny by, Jan Halvor kjenner vi jo, har snakket om Bryne, og det ene som jeg ikke har snakket med noe mer, vel den fineste telemarkskua han har sett i livet eller noe sånt, men Steffen, hvordan har livet sånn, på privat, når du sier vår i Sandnes, hvordan var det å flytte til Sandnes, og har du funnet deg til rette? Ja, det har vært veldig positivt, synes jeg er en fantastisk flott by, ny by, veldig mye nytt, så det har vært... Det har vært utelukkende positivt, og så er jo det at jeg kom hit, og planen var jo at jeg skulle selvfølgelig jobbe med fotball 24-7, men du har fri av og til, og da er det sånn at man ofte drar ut og spiser og opplever byen, og det har jo vært stengt egentlig siden jeg da kom hit, så det har vært utrolig spesiell tid, tilbringt mye mer tid inne enn du da vanligvis gjør, og jeg ser utrolig frem til man får en normal tilstand, sånn at jeg får da nyte Sandnes på sitt og beste. Så det er den fineste byen i Rogaland, det er ikke det noe tvil om. Steffen, hvem er det du ser opp til på trenersiden, sånn, både europeisk og norsk? Nei, altså jeg henter jo inspirasjon av alle. Hvis du tvinger meg til å si en, så er det nok Mourinho som er han jeg ser mest kvaliteter i. Utrolig inspirert av Klopp, Pochettino, Diego Simone, Conte har jeg skrevet oppgave om. I Norge ser jeg alt fra Janne Jønsson til Geir Bakke til Åge Hareide til jeg prøver å se hva alle sammen driver med, og hvordan de tenker og hvordan de trener, og det er egentlig det som interesserer meg aller mest, så jeg holder dørene vi åpent der, og det tror jeg du må som du trener.
Nå det jo kamp på lørdag, og mange som ser, hører på den, så gjerne kampen ferdig, men, men Jan Halvor, hvordan ser du på den? Altså, den tøffe siste kamp før, før det braker løs? Ja, det var jo også meningen at vi skulle matche oss og få tre gode motstandere, sånn at vi liksom får ja, sett hvor vi står litt grann, så jeg gleder meg veldig til kampen mot Sandnes på lørdagen, sånn at jeg tror spillerne gleder seg også. Fin stadion og mot et veldig godt lag, så det blir veldig kjekt. Skadesituasjonen, for nå fikk jo Josh en smell sist. Hvordan ser det ut for dere? Nei, alle er skadefri. Nå sto jo Rogvi over, han hadde vel kun spilt, hadde vært seriekamp, men han sto over mot Jerv, men trena for fullt i dag, så han klar, så vi har per i dag alle tilgjengelige. Hvordan det i Sandnes? Ja, vi har den samme sal som vi har hatt nå de siste kampene. Vi har jo hatt en helg der vi var uten Jørgen over oss, og så var en helg uten Ståle Sætre, og nå tror jeg begge to klare igjen, og så da stiller vi med de samme som har spilt nå de tre første treningskampene, og så det minus rets da, så, men jeg tror det skal holde til å vinne. Det veldig bra. Tusen takk for dere stilte opp i Brynepodden, og lykke til på lørdag, og lykke til med sesongen. Vi skal holde kontakten med dere gjennom sesongen, og det var utrolig stas å ha dere på besøk. Og så det en ting, vet du, som jeg må si til slutt her. Steffen er jo observert også litt på Brynesiden her, vet du, på de fine strendene vi har på Bryne. Så, men det har han ikke sagt noe, men det vet jeg at han er stadig observerer på strendene på Bryne. Så det er bra. Hei, det Hanna Kvarneland fra Privatmegleren Jæren. Du på boligjakt, eller vurderer du å selge boligen din? Vi i Privatmegleren Jæren er ekte lokalmeglere med spesielt god kompetanse og et godt fotfeste om boligmarkedet her på Jæren. Ta kontakt med oss i Privatmegleren Jæren på telefon 51 48 86 00 eller kom inn med oss i Torgard og Tor på Bryne. Privatmegleren Jæren. Alt vi forventer er at du forventer mer av oss. En svær butikk med nye og brukte biler og varebiler. Alt fra en Yaris Hybrid til en Land Cruiser. Vi har også et fullverdig og godkjent bilverksted for Toyota og Lexus. Toyota Sør-Vest har endelig åpnet butikk og verksted på Bryne. Vi har tjuvstartet åpningen litt, men nå tiden endelig kommet for festen. Første vega i mai, og spesielt tirsdag 4. og lørdag 8. mai, kan vi endelig ha grand opening. Ballonger, giveaways og knallgode tilbud på knallgode biler. Velkommen til grand opening på Toyota Sør-Vest avdeling Bryne, første vega i mai. Ja, da har vi hatt en skikkelig god prat med Bryne og Sandnes Ulf store trenernavn i Jan Halvor Halvorsen og Steffen Landro. Og nå skal jo både Sandnes Ulf til dans mot Bryne 8. mai klokka 4. Og jeg rekner med, Asger, du skal ikke være der live, men du skal vel gjerne ha et halvt øye allikevel. Ja, det skal jeg. Det jo selveste frigjøringsdagen, og det blir kjekt det, og kan si at det blir litt som frigjøring fra denne venteprosessen også. Jeg tror det blir kjekt å forme seg den generalprøven for deg som har anledning for det. Og selvfølgelig var det jo veldig interessant å høre disse trenerne. Ulike generasjoner, ulike filosofier, men veldig bra det de har gjort, og jeg gleder meg både til at serien nærmer seg med stormskrift. Og vi i pottene, vi skal følge begge klubbene tett, og det blir spennende. Det blir veldig spennende med begge lag, altså om Bryne klarer å fortsette en god trend, når Sandnes Ulf klarer å være et topplag. Det er alltid litt sånn kjekt nå at skal rett før sesong. Jeg tror Sandnes blir topp 5 lag, og Bryne blir topp 10 lag. Hva tror du? Ja, jeg tror altså Sandnes, jeg tror ikke Sandnes har så mye valg, og de må være med å kjempe av opprykket. For Brynes en del så har de ikke noe det samme presse, og jeg har faktisk litt tro på at Bryne kommer til å være med i toppen, men det er bare på grunn av at de er den gjengen som var i fjor, og ingen kjenner de så godt i den divisjonen, og det kan være litt sånn som så Ipswich i sin tid, så rykte opp i Premier League, og så var de topp 6 en sesong før de rykte ned igjen. La oss håpe det siste ikke skjer med Bryne, men det skal bli spennende.